eyes. People in motion, can you feel it's coming? Sunshine explosion, let your hair hang down and take a good look around. Do you know what I mean now? Hey! Tenk hvordan jeg kom, jeg tror feilte meg litt. Det var jo hyler og greier. Nei, altså, det er jo så enkelt at det er jo 24 år siden, og cirka like mange kilo siden, så det er ikke så lett å få til. Men gutter, før vi begynner å prate, så har jeg jo denne her People in Motion. For det første så har jeg jo fått en ny CD her. Den tyder på at jeg har tenkt å begynne på igjen. Sier du det? Skal jeg begynne å spille igjen? Ja. En diger samle-CD, de må jo bety noen ting. Skal vi ut på veien, da? Nei, vi skal ikke på veien. Det er mulig at vi skal spille litt, men det blir ikke mye. Nei. Hvis det ikke vi må, hvis det ikke... Skal vi det? Ja, klart vi skal det. Ja. Jeg tenkte jeg skulle spørre hvorfor de slutter, men jeg skjønner jo fort det, da. Uenighet bare om det her. Og så har vi den her. Gulltrofé for People in Motion, 25 solgte eksemplar. En single. 25? 25 000. Ja, jeg er så mange, ja. 1971. Vær så god. Hvorfor slutta de? Hvorfor vi sluttet? Ja, de var jo så populære. Jo, det er kort fortalt. Når vi kom hjem fra den siste turnéen, det var en Nord-Norge-turné, og var seks uker eller noe sånt, så delte vi overskuddet. Og det var på? Det var på 700 kroner. Så det ser seg selv, men... Vi hadde mye, og ofte bilder i avisen og sånn. Ja. Men det var ikke noe særlig å spise det, altså. Nei. Det var litt feit av det. Nei, mye fiber, men... Ja. Men nå har jo du bestemt, han er ikke helt bestemt, men du er bestemt på at de skal ut og spille igjen. Vi først gjør det, så. Ja. Han har bare ikke helt skjønt det. Nei vel? Ja. Nei vel. 700 kroner var jo mye penger i den tiden, og... De gikk til en god sak, de gikk til restskatten til Rolfen. Men du, etterpå så har de jo drevet med musikk til flestene av dere, men det er vel kanskje du som har markert deg mest, takket være Brann? Vel, jeg må jo si det jo at min bror har jo vært kapellmester på Lollipop, så nå har folk begynt å kalle meg for Trygve. Såpass, ja. Den tror du jo han. Ja, men hvordan går det med sporten i Bergen? Skjer det Brann her, det er fint i år? Ja, for å si som en kamerat av meg, Rosenborg, de er ferdig. Ja. Nei, vi har fått et bra lag i år, men det er jo klart Rosenborg er jo blitt landslaget i Champions League, så vi holder med Rosenborg også nå nesten, altså. Ja. Men du, jeg har hørt den cupfinalen i fjor, han som ble utvist der. Hørte rykten om at du har laget et stev til den? Kan jeg få høre det? Ja. Eivind Karlsbakk med sørgebånd fikk sorgens budskap fra dommerens hånd. Eivind falt, alt håp lå øde, for dommeren bestemmer over levende og døde. Dommen falt, Eivind Karlsbakk fikk svi,
Men dommen ble snart til en skjønn melodi. Eivind den milde, Eivind den fromme. Hans uskyld ble hevdet av blinde og stomme. Blant uskyldige knapt en mer uskyldig var. Men dommen sto fast, dommen var klar. Vi nektet å tro det, vi nektet å se. Tilgi, tilgi, la Eivind bli med. Alene dommeren kunne forstå det, men ble selv dømt og fant ingen nåde. Dommeren havnet i gapestokken. Korsfest, korsfest, ropte mediaflokken. Helt til dommeren ydmyk og from dømte seg selv og vente om. Åpnet selve perleporten. Eivind, Eivind, på med skjorten. Løp ut på Guds grønne gress. Fri fra skyld og skam og stress. Ut på Ullevål, o gledesyn. Himmelen åpnet seg for gutten fra Stryn. Hurra for Eivind Karlsbakk, glad og god. Og nå får vi endelig Tore André Flo. Men gutter, de var jo hippie, ja. Ja, jeg er litt. Ja, du er jo fortsatt det. Hvordan var forholdet til fansen deres? Nei, det var vel allerede, ja. Håper jeg. Kunne du tenke på noe spesielt? Er du redd for at jeg skal hente inn noe, eller? Nei. Hvis du bare ser meg hvem jeg ikke skal hente inn, så går det bra, det. Nei, men hvordan var forholdet til fansen? Var de flinke til å takere av dem? Ja, vi hadde et godt publikum, synes vi. Ja. Altså, ja. Det var jo en gryende morgen for rock i Norge, og vi var heldige som slapp til i en åpning, for å si det sånn. Jeg går ut ifra at for dere som andre band med respekt for seg selv, så er fansens ønske alvor. Ja, på mange måter, men musikkutvikling var det vi var opptatt av, så vi forandret oss hele tiden. Nei, det var bare det jeg lurte på, dere, med at fansens ord var lov. For de skjønner at vi har letet litt og funnet ut at de var ikke så veldig flinke til å svare på alle henvendelsene de fikk. Og her står det til Bergensgruppa Saft. Jeg vil gjerne ha et bilde av dere, og så vil jeg ha autografene til hver av dere. Jeg håper dere kan komme til Nord-Norge en gang. Og det er hilsen Ellen Jakobsen fra Botnavn. Og så skriver han, PS, kan jeg få en liten lokk av det praktfulle håret ditt? Og kanskje fra også de andre i gruppa, står det. Og vi fant jo ut at, jeg mener, skal jeg få en lokk av håret, så må det skje nå. Det er jo snart for sent. Så mine damer, her kommer Ellen Jakobsen. Ja, Ellen, du får helst på gruppen. Ja, du får ta resten nå. Ellen, kom hit. Du var 15 år. Du var 15 år denne gangen da du skrev det her. Ja, jeg hadde glemt det helt der. Men hvorfor ville du ha håret da? Det var så flott, nydelig hår. Ja, det var den gang. Ja, det var den gang. Men vi fant jo ut at liksom, det er jo på hekta her nå. Ja. At skal guttene noen gang få innfridd dere her til deg, så må det skje nå. Ja, så, her er saksa. Vi har ordnet klart her. Det håret da skal limes på. Vi kan ta Rolf først. Du får kløpt av den siden her bortover. Ja. Snu deg andre veien, Rolf. Ja, ta et glefs nå. Det er ferdig snart. Ok, her har vi det. Neste mann. Ja, her har vi. Flott. Du kløpte av halve skarpen. Ok, du kom frem her så du får kløpt. Ja. Nå må du ta litt sånn diskret. Nei, det er bare ta et hugg. Ta det. Ja. Tom Halvorsen. Der har vi det. Oi, det var fin farge på. Ja. Ta den, da! Nei, du må ta den på. Veldig mye hår. Hvor vet du det? Dette er siste biten, altså. Der, ja, har du en krøll. Vær så god. Du kan ta her oppå, det er kort. Magne Lunde.
Oi. Åh, der tok du så mye! Trygve, du. Ja, det er noe på hekta her, ser jeg. Ok, da har du fått ditt ønske oppfylt, og ingen skal komme og si at det ikke er saft gjær som dem. Vær så god, det var håret. Tusen takk. Jeg skal du få med litt blomster også. Takk skal du ha. Og gutter, da slipper vi til saft igjen med litt grann mindre hår enn da de startet. Unnskyld. Låten heter Pusherman. Vær så god, Saft. Yeah.